Det er en plass man kan være trygg på at man kan uttrykke seg på sin egen måte. Det er en helt unik opplevelse å bare gå her. Sosialt, og du møter folk fra alle trinn. 3-klassemusikalen er jo liksom høydepunkt i løpet av de 3 årene, og da får du virkelig være med på en ordentlig produksjon. Å bli kjent på tvert trinn og ha fag med folk som er eldre og kan mer. Å lage mer kultur og mer kunst, og det på en måte bringer oss sammen, det er veldig fint.